Ettersom alle produktene er helt klar, de er blank, så gir det meg en assosiasjon om at det er et renere produkt. Produktene funker like bra som de andre, og det er samme pris. Og jeg vil jo velge å fortsette å bruke klarproduktene på grunn av det. At det funker, de er like gode, og de sparer miljøet for gifter. Og det er litt viktig.